Vi skal alle den veien, noen før, andre siden. Med Kåre Johnsen var det lungene som visstnok sviktet. Så 3. november 2016, bare vel 62 år gammel, rant tiden ut for ham her nede. Og et par uker etter ble han begravet fra Solund kirke ved Skien. Kåre og Svein, som var tvillinger, vokste opp på Melum nær Skien. De hadde også en annen bror, Ragnar Sørensen, som forrettet under begravelsen. Der fortalte han hvordan Kåre slet som anleggsarbeider i ungdommen, og skadet seg alvorlig i hoften, slik at det ble en byrde av smerter gjennom hele livet. Veldige smerter, flere operasjoner, sterke medisiner som han til tider gikk på, som førte til at livet til Kåre til tide var rimelig turbulent og gikk i bølgedaler. Noe han ikke ønsket, men slet med. Dette ble en sterk medvirkende årsak til at livet ble turbulent for Kåre, og ga perioder av mørke og fortvilelse. De som felte dommer når han var nede, seilte kanskje i et smulere farvann. Men Kåre står som et forbilde for oss alle når det gjelder å reise seg igjen og tross nederlag aldri svikte kallet som er gitt oss. Kåre trodde på en stor Gud, som når livet skiftet, alltid var der med sin nåde. Kåre var klar på hvor feil det blir når vi dømmer uten å kjenne til hvordan andre egentlig har det. Vi kjenner ikke deres smerte eller deres livskamp. Vi har ikke gått i deres sko, slik han skrev en sang om og synger her. Har du noen gang gått i deres sko? Ja. Kåre var godt voksen da han og Svein tok et klart kristen standpunkt, etter å ha levd et liv som ikke hadde pekt i den retning. Men de kom med i tabernaklet Skien, og de gikk straks med stor iver inn i det som for Kåre og Svein ble deres livskall, å vinne andre mennesker for Guds rike. Og den han dømmer er din venn. Nils Johan Torssell var forstander i tabernaklet Skien da Kåre og Svein kom med der. Og slik minnes han Kåre. Ja, når jeg tenker på Kåre, så må jeg smile, selv om det er begravelse og det er alvor over det. Men Kåre var en utrolig festlig fyr. Han var alltid blid og smilende, som jeg har hørt i kirken. Og det er dekning for alt det som ble sagt om han. Det kunne, som broren Svein sa, har gått litt opp og ned, men du verden,
som summa summarum så har altså Kåre vært en gledesleder der han har gått fram, godt utrustet i sang og musikk og forkynnelse. Og selv om han enkelte ganger kunne være litt, å si litt vulgær i sine ord, så var det på alle veldig godt ment, og det gikk inn, og det var liksom ingen som reagerte negativt på det, for det var Kåre som sa det. Så jeg takker Gud for den bestemmelse han fikk være til i tabernaklet, som jeg var forstander der, selv om ikke det var like enkelt å takle disse nyfrelste som kunne synge og spille og var frimodig og sto på, og komme da inn i en etablert menighet, hvor det ofte var slik som vi brukte å gjøre det, nå blir det noe nytt, men gjennom hele så var det en full stor velsignelse, og til glede for Guds rike som helhet, og ikke minst for meg også, som jeg bare lyser fred og velsignelse over, og kjære gode Kåres minne. Musikk og sanggavene til de to tvillingbrødrene slo nå ut i full blomst, og under banneret country gospel sang og vitnet de på en måte som samlet mye folk, og de fikk glede mange til å erfare den samme frelse som de selv så radikalt hadde erfart. Kåre og Svein var pionerer når det gjaldt å se muligheten for å forkynne gjennom TV. De engasjerte seg i lokal-TV i Oslo på en tid da dette var helt nytt, og de fikk gjennom sang, vitnesbyrd og humor brakt ut det glade budskap via TV-skjermen. Kåre var seg selv også i direkte sendinger. Han kunne ta mobiltelefoner, og han kunne dra folk inn i studio som var så nyfrelste at de knapt hadde rukket å bli edru. Men Kåre hadde jo selv erfaring at man kan slite med det gamle livet, men Jesus slår aldri handa av deg. Country gospel bringer budskapet om glede til vårt land. For Jesus, han har ført oss ut. Og han trodde på Guds nåde gjennom alle tider, gjennom medgang og motgang, oppturer og nedturer. Og frelsen var der hele tiden, i samme stund som han søkte. Jeg kjente bra, for Jesus frelste meg. Jeg har blitt en gledesprider, alle har vært til. Så pass deg så jeg ikke smitter deg. Husk at Jesus, han kan løse også dine bånd. Han er jo her i kveld, kjære venn. Han kan fylle deg med glede, og han kan sette deg i brand. For Jesus, han vil sette deg i frihet. Ja, jeg jubler deg høyt av glede, alle er deg til. Jeg kjemper bra, for Jesus frelste meg. Jeg har blitt en glede spride, alle er deg til. Så pass deg så jeg ikke smitter deg. Før Jan Hannevold kom i gang med sitt eget TV-arbeide, så kom han i kontakt med Kåre Johnsen, og han minnes han under begravelsen på denne måten. Kåre, han betydde veldig mye for meg i en situasjon i mitt liv, som jeg var, kan du si, spedalsk. Jeg er vel kanskje spedalsk ennå, selv om jeg ikke føler det sånn. Men Kåre, han var veldig sosial, han var veldig omsorgsfull, kan du si. Og det satte jeg utrolig pris på. Kåre hadde stilte alltid opp. Han var en venn i døden, vil jeg si. Og han delte liksom det siste han hadde. Han var en raus person. Han var også forlover da, og jeg, Inger og jeg, gifta oss, så var Kåre min forlover. Kåre, han var jo en gledens kar. Han hadde alltid smilet på lur,
Og noe mer sosial person enn Kåre, det skal du lete lenge etter. Han var jo utrolig sosial, og han var jo frimodig. Hvis det var litt skjeis i livet hans, så det normale for andre folk, det var jo egentlig å gjemme seg bort, egentlig. Men Kåre, da sto han på som aldri før, inn på puben eller hvor det var, og vitna frimodig om Jesus Kristus. Det var jo liksom en opplevelse, dette der å se disse cowboy-tvillingene fra Skien som spøkte og fleipa samtidig som de da delte da evangeliet. Han var jo en visionær, og han trodde jo egentlig alt var mulig. Det var også en egenskap han hadde, og det var Jesus han brant for. Uansett så var det at mennesker skulle bli frelst. Så vi lyser fred over hans minne. Kåre visste av egen erfaring at det behøvde ikke ta uker og måneder for å tro seg frelst, eller å bli reist opp etter en nedtur. Gud er alltid der, som en far som med glede ønsker velkommen hjem. Og når man forlater den jordiske hytte, er man rede når basunen lyder. Og Kåre skrev en sang om det. Når basunen lyder, og han er jente, hjem til himmelens brede strand. Der skal jeg se den frelste skam. Oh,
synen dine, og han mig hente hjem til himlens brede strand. Der skal jeg se Kåre og Svein Jonsen var eneeggede tvillinger, og Svein han talte under begravelsen, og etterpå spurte vi han hvordan han minnes sin tvillingbror Kåre. Kåre var tøff. Han var kanskje tøffere enn de fleste. Jeg husker veldig mange episoder med han, men da han var nyfrelst så kom vi over den. I Hattfjelldal, han står inne i en av våre første turer vi prekte på, og da står han inne i, og skulle pusse tenner, forholdet seg til morgenen. Og da sier, ser han, står og prøver å fortelle noe til en annen der, med tannbørsten i munnen og full av tannkrem og hele pakka. Og han forteller den andre hvordan han kan bli frelst. Han var der alltid for å vitne, og han var tøff på denne måten her. Mange hadde ønsket selvfølgelig at vi to hadde vært sammen hele livet, men det var ikke helt naturlig etter hvert. Fordi han hadde det ikke så bra innimellom, og da var det godt at han fikk litt luft, og jeg fikk litt fred. For da, det var ikke alltid fred i nærheten han når han først hadde det turbulent. Men ingen var så klar på frelse og helse som han var. Han var for mange syke, og de ble helbreda. Og han forkynte evangeliet, og vi husker han spesielt for det. Og med det lyser vi bare fred over Kåres munn. Kåre var en som gjerne hjalp andre til å komme i gang med det som de kunne være med å tjene for i Guds rike. Og jeg møtte han her på Maranatha-stevnet her for et par år siden, og da kommer en av de som har fått hjelp og inspirasjon av Kåre. Det er jo de to her ja. Som har hjulpet meg i gang til å spille med det her. Og ser du det? Har de lært deg å spille trakspill? Nei, jeg kunne det förut, men det har ligget nere i 30 år. Oi da. Men de var på søk hjemme hos oss. Ja. Før min fru flyttet hjem. Ja. Og noen ganger og spilte. Ja. Og da var det denne mannen som sa at du skal åpne det her trekspillet ifra den lådan der borte. Og sen har jeg tatt tyr. Ja, det er bra. Men, nå er det full fart, vet du. Nå er det full fart, ja. Det er kjempebra. Skal dere spille sammen? Nei, vi... En og annen gang gjør vi, kan vi si. Ja, vi ses. Det er bra. En annen som Kåre har vært med å hjelpe i gang er Henning Lunde. Når Kåre dro han med i studio i Drøbak på Gospel TV, da ble Henning bitt av TV-basillen og har siden vært aktiv i de forskjellige kristne TV-stasjoner og til og med startet sin egen web-TV. Ja, her sitter jeg i studio, og Kåre Jonsen har også vært her noen ganger og hatt direkte sendinger. Oss her på Miracle, vi er vei for selv, i Drøbak. Hadde ikke vært for Svein og Kåre. Svein som først fikk meg, inspirerte meg til å komme på Visjon Norge, og så videre med Kåre som fikk meg inn på gospelskjellen. Og dette her er jo egentlig takket være KB-tvillingene, og spesielt Kåre da, som inspirerte meg mer og mer til å begynne med TV, til å være med på sendinger, og til slutt ha egne sendinger. Så Kåre har vært en drivkraft for mange mennesker til å kunne få folk ut i kalla sine. Og det er kanskje noe og enhver vi trenger å ta med oss videre nå som Kåre har reist hjem, er at det, la oss være en som Kåre, som tar seg andre, som kanskje ikke alle kan se, men la vi se nettopp de menneskene som trenger å bli sett.
og få mennesker ut i kallet sitt. Og slik er det Ragnar Sørensen minnes sin bror. Jeg må si det jeg husker broren min Kåre mest for, det var hans djervhet, frimodighet, og det var ingenting som kunne stoppe ham. Om han snubla og falt, så var det bare rett etterpå, så reiste han seg opp igjen, og så gikk han videre. Faktisk en egenskap som mange troende burde ta etter ham på. Han visste at nåden den holdt. Han visste at det Jesus hadde gjort på Golgata, det holdt. Og derfor så var han frimodig når han reiste seg opp igjen. Han visste at han var et svagt siv, men han visste også det at i Jesus så var han sterk. Kåre, han var original. Han gikk på mange måter litt sine egne veier. Han var ikke noe sånn typisk A4-menneske. Han, der hvor vi andre på en måte trekte oss unna, det gikk han i møte. Vi kunne stå der og gni oss på nesa og i hodet, mens Kåre han smilte og gledet seg. Det var på en måte litt den store forskjellen mellom på Kåre og veldig mange andre, spesielt forkynnere, som er veldig djerve bak en talestol, men når man kommer ut i den virkelige verden, så er faktisk situasjonen litt annerledes. Der var Kåre både djerv på prekestolen, og han var djerv på bakkenivå når han møtte menneskene. Han hadde stort hjerte for menneskene. Han elsket mennesker, fordi han hadde opplevd at Jesus elsket ham, og elsket ham først, som Bibelen sier, og derfor hadde han mye å gi. Så jeg må si det altså at midt oppi alt så er dette her en sorgens dag, men det er også en gledens dag, som jeg sa i kirken her rett før, fordi han har kommet hjem til Jesus. Og vi som har troende, vi har vårt håp i ham, og derfor slipper vi å sørge som alle andre. Vi skal møtes igjen. Jeg håper hans ettermæle kan påvirke deg og andre til å kunne leve slik som han, så vi kan møtes der hjemme. Gud velsigne deg. Sommeren 2015 så fikk jeg sammen med Nils Johan Torssell og Jan Christian Vimdal besøke Kåre og Lena når de hadde teltmøter i Nissedal i Telemark. På dagen hadde Kåre glede av å døpe noen som var nye på veien, og om kvelden så var det country gospel i teltet. En stor og fin side med Kåre var jo hans evne til å reise seg og riste av seg ting som kunne tynge ned og være vanskelig. Og han har et veldig godt bilde på det under teltmøtene som vi fikk være med på, som vi skal høre her. Men du, det der med å skake støv av, du gjør for meg en nye Falkjøping, så satt jeg så fikk jeg se en stor hvit fågel, heter det på svenska. Fabel. Kjempestor hvit fabel. Det var en, hva kunne det være? Det kommer så mange innover der, for her har du et eget reservat for sånne sjeldne fabel. Så lander det ned i en søledag. Så spruten sto. Han var knallbrun. Der han landet liksom, han ble knallbrun med en gang. Men så fikk jeg se, han bare gjorde det. Sånn. Han ble helt rett. Helt hvit igjen. Og det har jeg tenkt mange ganger. Det er egentlig litt et bilde som vi kan ta med oss inn i kristne rekker. Ja. Da Lena for noen år siden kom inn i Kåres liv, ble det en stabiliserende kraft. Og de fikk en felles tjeneste i sangevangelisering, i TV-produksjon, i å bygge opp studio i Spania og i en omfattende reisevirksomhet. Hun ønsker fortsatt i denne tjeneste og vil bruke den fleksibilitet og organisasjonstalent som hun viste i dette samarbeidet til å føre arbeidet videre. Ja, Kåre prediker alltid med hatten på. Og han stod for sanne evangeliet, og han ville virkelig tjene Gud også. Det är det han uppfordrar oss alla till, att vi ska fortsätta känna Gud. Vi ska stå på tills den dagen vi själva är hemma. Vi ska inte ge upp.
utan vi ska fortsätta. Och jag vill tacka alla som har varit med från Kanal 10 här och stöttat upp om mig och familjen och runt det här med Kåres begravelse här idag också. Det har varit en väldigt fin stund och vi har fått minnas den fantastiska person som Kåre var och faktiskt är. Jag känner ju hans närvaro, han är ju icke i grava, han är ju faktiskt i himlen. I väntan på att Jesus ska komma tillbaka och då får vi uppstå i nya kroppar. Ja. Så, men det var lite, det är alltid det är alltid sån liksom överraskande när man blir lämnad själv. Ja. Men då kände jag att det kom väldigt mycket smörjelse över mig också från det som Kåre har lämnat. Så du kommer att fortsätta? Jag kommer att fortsätta. Och jag känner det väldigt starkt och jag är egentligen väldigt trygg i det här med Jesus. Jag står på i tro för Kåre ända tills den sista sekunden. Och när han döde så fick jag äran att kalla han tillbaka, men han kunde dessvärre inte stanna. Utan det var så att hjärtat började inte slå tre gånger, men han var inte vaken. Och då förstod jag att han ville till himlen istället, och det missunnar jag inte honom. Utan han är i himlen och det känner jag mig väldigt trygg på. Och så får jag gå vidare utifrån det. Himmelvägen, himmelvägen, den är som guld för mig. Himmelvägen, himmelvägen, den passar också dig. Jag tråkade så fel och jag följde mig helt slått, och jag mistet allt jag hade. Och det skedde ganska fort. Mitt liv har fått en mening, och jag glädje har jag nå. För drömmen min, den blev sann och så. Himmelvägen, himmelvägen, den är som jag präker om min vän. Hans namn är Jesus Kristus och han är frälseren. När ett mänske tar emot får en jubel upp i sky, och nåde gav deras ut och folket blir satt fri. Himmelvägen, himmelvägen, den är som guld. Likt de fleste av oss var ikke Kåre noe fullkommen mann, og det er lett å sette fingeren på ting han kunne si. Men ingen som kjente ham var i tvil om kjernen i hans budskap og erfaring, at det å møte Jesus er livsforvandlende. Også deg! Skjønner du? Kom med da!